Hei, Sofie. Hva gjør du her så tidlig? Jeg rakk ikke bussen, jeg. Ja. Så da rekker jeg ikke hjem før trening. Nei, du gjør vel ikke det, da? Tenkte bare å sitte her og gjøre litt lekser, jeg. Ja, jeg skal hjem nå. Du kan sikkert få lov til å bli med og gjøre lekser der om du vil. Kan jeg det? Ja, selvfølgelig. Ok. Er du sulten? Ja.